Uten flagg og annen registrering som påbud, har skipet skapt en følelse av at den militære spenningen mellom øst og vest ikke over. Skipperen på ferga MF Åfjord skremt over amerikanernes tilstedeværelse i nord. Jeg vet jo at den kalde krigen over, men den kan jo blusse opp igjen. Jeg vet jo ikke. Altså, den ligger jo ikke bare å trafikere Sørøysundet frem og tilbake fra det artige. Det har en årsak. Kaptein Iversen har opplevd mye i sine 45 år på havet. Men at et skip trådde inn i fjor så systematisk over så mange år skaper uro. Det amerikanske skipet vil heller ikke ha nysgjerrige nordmenn i nærheten. Og i fjor høst kom jeg litt under en mil, altså nautisk mil, i nærheten. Da fikk jeg beskjed om å bare skygge unna. Den amerikanske ambassaden sitter til TV 2 i kveld at i samarbeid med den norske regjeringen kan amerikanske skip søke ly for vær og vind i norske fjorda, og at Sørøysundet i Finnmark egner seg godt til dette. En forklaring som lokalbefolkningen og fergemannskapet fnyser av. Det er jo reinspik og tøv. Altså, det er en direkte bløff, som sier rett ut på Finnmark-dialekten. For 10 år siden